Last ned YouTube-appen, søk på «Bli med Iris i barnetoget», så må du trykke på det brilletegnet nede i hjørnet, og da ser du det i VR. Hei, farmor. I dag er det 17. mai, og vi skal gjøre kjempemasse morsomme ting, men det er veldig dumt at du ikke kan bli med. Så jeg skal lage en film, så da kan du bli med likevel. Hei, hei, farmor. Nå knyter vi på forkle fra deg her. Høre musikk og trommer og sang, og den som kunne bli med en gang. Kanskje jeg får du lov neste år, du, da er jeg stor og lang. Da bukker vi. 1, 2, 3. Nå er vi på vei til å gå der vi skal møte ved 17. mai-toget. Det er nettopp sluttet å regne. Ja, det er nettopp sluttet å regne. Dette er flinke å kjøre. Hallo! Hei! Skal du også ha sånn is? Hei, vær så god. Nå skal vi ha cola på pinne. Dagen i dag, 17. mai, peker frem mot det som skal skje til høsten. Der er Kjelsås skole! Se for hvor jeg ser Kjelsås skole! Der! Kjelsås skole! Vi skal stå her! Nei! Kjøra, vi skal stå her bort her! Kjelsås! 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 Stod du der og flyter med vanlig? Yeah!